Hva tenker du om morgendagen? Jeg tror det blir et veldig bra løp. Jeg tror det blir veldig fint over fjellet. Og jeg tror det blir rekordraskt. Og det blir hardt. Hvordan blir lagtaktikken? Foreløpig så har vi ikke noen lagtaktikk. Vi tenker som så at vi må være forberedt på at det går fort fra start. Det omgjort å være med opp til Skramstad, og er med til Skramstad så det gode muligheter til å være med over første fjellet. Og da det bare bit seg fast. Kanskje må vi være fremme der og sette litt fart. Og bidra til at det går fort nok, sånn at det ikke et stort felt som kommer, og at det blir masse spurt her da. Det tror ikke jeg kommer til å skje, men vi føler et ansvar for at farten blir høy da. Hvor høyt vil du rangert en seier i Birken? Nei, altså Birken jo et av de største løpene, lange turløpene i Norge. Så Birkebeneren et løp som vi har lyst til å prøve å vinne. Vaseloppet kanskje det løpet som størst, sånn hvis man skriker klassiks 601, men Birken nå henger veldig høyt, så en seier her vil veie veldig tungt. Hvor tror du det hele blir avgjort? Jeg tror at det kommer til å være flere med. Jeg tror ikke det blir bare en som kommer til mål alene i morgen. Jeg tror det blir flere. 3, 4, 5 stykker kanskje. Ja. Så jeg tror det blir avgjort de siste kilometerne. At det kan være med flere ned. Og kanskje fra Sjusjøen og ned i nedoverkjøringen. At folk kan gli fra rett og slett. Da. Så får vi se. Hvis det ender i spurt mellom deg og lagkamerat Jon Christian Dahl, hvem sterkest? Nei, det kommer han på. Jon Christian jo veldig seg. Han slo meg glatt i Vasaloppet. Jeg trener mye med han. Det er også omgjort av hvem av oss som har dagen, tror jeg. Jon Christian jo bedre enn meg kanskje på lange oppløp. Når det blir stor fart og slakt nedover. Og så har jeg min styrke hvis det tunge oppløp og kanskje litt motbakke. Da passer det meg veldig bra, så... Men vi får se. Det har ikke noe å si hvem som vinner. Vi går sammen, jeg og Jon Christian, så da det hovedsaken at en fra Tubb som vinner. Tusen takk.